Simen Sveen, du er ny på landslaget etter et, må kalle det gjennombrudd I fjor, med blant annet femteplass I Davos. Hvordan føles det å være på landslaget? Nei, det veldig bra det. Det jo, jeg synes det har vært sånn som det skal være, at landslaget et hakk bedre enn privatlag, og det jo sånn det bør være. Og det, både liksom støtteapparatet rundt, det jo generelt et mye høyere sportslig nivå på hele gjengen, og vi jo generelt en treningsvillig gjeng som trives bra I lag, så det veldig, veldig bra å være en del av det norske landslaget. Er det noe du ble overrasket over når du kom inn på laget? Nei, egentlig ikke overrasket. Altså, det klart, nå når vi liksom har hatt såpass mange døgn sammen som vi har hatt nå, så begynner han jo liksom å merke at liksom laget har satt seg, og det en veldig bra sosial tone der. Og kanskje tidligere så har jeg følt mer at jeg har vært på privatlag og sånn, men jeg har på en måte kjørt mitt opplegg på en måte, men nå føler jeg veldig sånn sterk lagtilhørighet, absolutt. Så føler du å komme inn på laget og fått din plass på laget nå? Absolutt, absolutt. Ingen fare med noe annet. Hva kan du si om miljøet da? Nå bor dere sammen og trener sammen og bor veldig tett, da, som dere ofte gjør, men spesielt her I Valsen Aves. Hvordan er det? Nei, det går veldig greit. Vi har jo liksom respekt for at vi ikke trenger å tråkke opp hverandre hele tiden. Det noe med å få litt tid til å kunne være alene innimellom, men stort sett så går vi jo på hverandre, og vi fleiper og har det artig og trener og gjør jobben på trening, og da ja, pusher hverandre hele tiden. Det jo liksom så enkelt at når vi åtte stykker som kan være med å dra lasset, og hvis det da en som ikke har helt dagen, så det garantert noen andre som har det, så det blir bra kvalitet på økta uansett. Da. Men du redd for, det jo mange som har av første året på landslaget har gått på en litt smell og litt for ivrig I treninga. Du redd for å gå på den smellen du? Nei. Det jo noe av det som jeg har vært veldig bevisst på I forhold til liksom det første året på landslag, og ikke gå I den fella at du må vise deg på hver eneste treningsøkt, både liksom på intervall og langtur, at du skal ligge først, du skal dra på intervall. Da det fort gjort å gå på smellen. Det har jeg prøvd å unngå. Hvis jeg har syntes det gått for fort på langtur, så har jeg sleppt, og så har jeg heller vært med liksom og kjørt da når det har vært intervaller. Så jeg føler at jeg har gjort riktige og gode valg I forhold til den biten, sånn at jeg skal sørge for at det ikke skal skje. Hvordan føler du ligger an I forhold til de andre løperne på laget da? Nei, så klart nå, vi jo relativt restriktive I forhold til liksom hvor mye knallart vi har kjørt, men på de hardøktene vi har hatt, så har det funket bra, og det kjennes greit ut, så det gleder meg til snøen kommer hjemme I Norge, og vi kan begynne å konkurrere på ventestølen. Du hadde jo et håp om OL-plass I fjor, og var veldig nærme. Hvordan skal du sikre deg kvalifikasjonsturen I år? Nei, det jo gjennom å gå fort I World Cup før jul, og gå fort I Tour de Ski. Det jo sånn at Norge har jo et luksusproblem ved at det veldig mange som går veldig fort på ski. Det mange som kan gå mange distanser I VM I Falun. Og da det noe en gang sånn at da må du prestere jamt bra og jamt høyt I World Cup og Tour de Ski for å få lov til det og komme dit. Så det fokuset mitt ligger på å gå fort der. Og Tour de Ski blir et viktig mål for deg I år? Absolutt. Hvor godt kan det gå der da, tror du? Ja, det tror jeg kan passe meg meget bra. Mange konkurranser på relativt få dager. Og ikke minst den siste etappen rett opp en slalombakke, så for et sånn kapasitetsdyr som meg, så passer det helt perfekt. Lyst til å få en liten etappeseier opp der, eller? Ja, det hadde ikke vært meg forunt det, altså. Men hva tror du kan oppnå på en god dag I Falun, og hvilken distanse vil du gå der? Nei, det klart at som en del av det norske landslaget, og hvis du blir tatt ut og reiser til Falun, så klart så må du innfinne deg med det at du faktisk medaljekandidat, for det det nivået det norske landslaget på. Og det klart at for min del så det jo 15 skøyting og 3 mil duatlon som kanskje de to sterkeste distansene mine som per nå, absolutt. Men det blir en hard kamp på de plassene. Absolutt, det veldig mange som kan gå spesielt de to distansene, sånn som på 15 skøyting så det kanskje 9-10 stykker som kan kjempe om de 4 plassene vi har, pluss friplassen som Petter har, så det klart at det kommer til å bli et ordentlig bikkjeslagsmål. Du har god tro på deg selv. Ja, hvis ikke så hadde jeg ikke sittet her og drivet med det her.